it's a big opportunity for me to prove myself and also to learn a lot from Norwegian actors. Vi møter han en dag som han har som alltid en dag helt uten mening, fordi han har ingen mål I livet, ingen mål med dagen. Men det skal brått endre seg I løpet av denne helt spesielle dagen. Stian har bodd 3 måneder I Afghanistan og jobbet på teatret og hatt hverdag I Afghanistan. Suleka har selv vært asylsøker, og Milad kommer da direkte fra Afghanistan. Det har vært viktig for meg at skuespillerne skulle ha kjent ting på kroppen, og ikke bare lese om det og se filmer om det og tenke seg til det. Milad har jobbet med tidligere I Afghanistan, og Suleka har jobbet med tidligere. Det en fin gjeng, og viktig problematikk som tas opp. Så det blir et knallbra stykke. Hi, I'm talking to you. I'm not talking to you. Everybody can tell from 100 meters, that guy's an asyl søker. You stink. Go fuck yourself. You have to change. If you don't change, you have no chance. What have I done to you? Tell me. Just telling you what I see. Thank you very much. And fuck